Ja, nå går jo startskuddet for E39 nye utbyggingene. Hva tenker du omkring det? Jo, det her jo egentlig en kjempestor milepæl, både for prosjektet vårt og for bebyggerne oppå langs E39, Betna Stormura. Og det er jo arkeologien da, som kommer først i gang, så de blir jo egentlig de første som setter spaden i jorda på det prosjektet, og det er vi veldig stolte av. Så jeg vet ikke, Raymond, hvordan er arkeologien oppå her? Er det spennende fremtid vi går i møte? Her går vi mye spenning i møte, håper vi. Mm. Her som vi står nå, så tror vi at det rester etter et gravfelt fra jernalderen, som ligger under åkeren her. Og vi skal i gang på flere områder, så her blir det veldig spennende å se hva som dukker opp i løpet av sommeren. Ja.